og her er lokalnyhetene fra Kanal 1. 11 personer er omkommet i trafikkulykker i Rogaland i løpet av de seks månedene, første måneden i år. Det er like mange som i hele fjor. Av ulykkesteder viser seg nå at Kleppekrossen alene står for 3 av dødsfallene. En finsk statsborger i 30-årsalderen omkom under brakdykking ved Blikshavn på Karmøy ved middagstider i dag. Finnen dykket sammen med 2 kamerater ned til vraket av lasteskipet Dresden, som ligger på rundt 45 meters dyp. Det har skjedd flere ulykker og nesten ulykker ved dette vraket, som har ligget på havets bunn siden midten av 30-tallet. Det meldes om sikre spor etter bjørn i Hjelmeland. En familie på tur i Hjelmelandstraktene så 2 bjørner da de gikk tur langs turistforeningsløype ved Fundingsland i Hjelmeland. Nå har kjentfolk observert spor etter disse bjørnene, men det er ikke meldt om at de skal ha angrepet folk eller buskap. Rektor Svein Skjæveland ved Høyskolesenteret i Rogaland fortsetter jobben etter at høyskolens styre ba ham å gjøre det. Og det meldes om nedgang i antall konkurser i Rogaland. Mens de 6 første månedene i år ble åpnet 158 konkurser, var det 186 konkurser på samme tid i fjor. Dette er en nedgang på rundt 15%. Politiet står fremdeles uten spor etter mannen som natt til søndag prøvde å voldta en kvinnelig hiker. Offeret, en Sandnes-dame i 22-årsalderen, ble plukket opp nær Rogaland Teater natt til søndag. Bilføreren, en mann i 40-årene, skulle kjøre i retning Sandnes, men svingte i stedet ned til Mariero. Der forsøkte bilføreren å rive klærne av kvinnen. Hun klarte å unnslippe, og bilen og fører forsvant. Det er uklart om det vil bli noen straffereaksjon etter aksjonen som Bellona og Natur og Ungdom gjennomførte mot Rossrigg i helgen. Politiet har ikke vurdert offentlig påtale, selv om det i denne aksjonen mot demonstrantene ble brukt både politibåt og 12 politifolk pluss beredskap. Shell, som har leid riggen til prøveboring, vil ikke anmelde, og Rossriggs eier har til i dag ikke innlevert anmeldelse mot de 4 aksjonistene. Pass opp for lommetyver i Sandnes, spesielt garderober. En Sandnes-mann hadde en ubehagelig opplevelse sist fredag. Da han skulle hente klærne i garderobeskapet på jobben, var lommebok med 5000 kroner borte. Det samme var sertifikat og andre papirer. Politiet advarer mot å legge verdisaker i ubevoktede garderober på jobben. Og i disse trange boligtider er det mange som gjør mye for å ha et sted å bo, men ikke gjør slik som leieboeren på Hommersåk i ettermiddag. Da husverten klaget på bråk, ble han jaget bort av leieboerens sjeferhund. Nå har både leieboer og hun fått ny midlertidig bopel på Rogaland politikammer, og leiekontrakten der er nok like kort som den de har på Hommersåk. Det ventes regnbyger utover i kveld. I morgen ventes det nordvest bris, regnbyger og temperatur rundt 16 grader. Og dette var de lokale nyhetene fra Kanal 1. Kveld. Regjeringen vil trolig fjerne sikringsordningen. Det sier personlig rådgiver Erik Nadheim i Justisdepartementet. Et utvalg under ledelse av riksadvokat Georg Fredrik Riiber-Moen ønsker i stedet en institusjon som gir mulighet for atferdsbehandling. Utvalget, som er nedsatt av Justisdepartementet, ønsker å holde sikringsfangene under oppsikt døgnet rundt i forvaringsavdelinger. Olav Edgar Stensrud, som ble funnet død i går, skal ha voldtatt en 10 år gammel jente fra Øksfjordbotn i Finnmark torsdag. Han var på sikring og var mest kjent som trippeldrapsmann og voldtektsmannen Edgar Antonsen, som ble dømt til 21 års fengsel og 10 års sikring i 1975. Alfon Danielsen var Antonsens faste tilsynsfører i halvannet år. Han hadde Antonsen i arbeid på sitt snekkerverksted, og sier det til tider var nærmest umulig å ha oppsyn med ham. Ja, han var veldig ustabil. Fryktelig ustabil, og han kunne bare forsvinne der og ikke